Jeg skal ha morgenlukkerten min, og sola er i ferd med å stå opp. Det er jo helt fantastisk å ha det så nære døra. Jeg er jo utrolig heldig som har det. Men jeg vil si at hvis jeg ikke hadde fortsatt å drømme, hvis jeg ikke hadde tatt vare på drømmene mine, så hadde jeg ikke hatt det. Når jeg bodde her i 18 år snart. Og hvis jeg ikke hadde drømt den gangen, så hadde jeg jo ikke kikket på det huset. For jeg har jo alltid drømt om et hus med den nærheten her til vann. Men det var jo for dyrt for meg. Men det huset her var jo ikke for dyrt for meg. Så det handler om å ikke gi slipp på drømmene sine. Og jeg har også alltid drømt om å liksom nyte området da, og bad. Det har jeg ikke helt klart og så fullført hver vinter. Fordi jeg har alltid blitt forkjølet og fått bihulebetennelse i vinter. Jeg skal bare sparke vekk litt is her, for det var egentlig ganske mye is. Jeg får gå ned i vannet med støvlene på, tror jeg, sånn at jeg får kikket vekk isen, for den isen er faktisk ganske vond. Det handler om å ta vare på drømmene sine. Skal vi se her. Ser du, det er is i vannet inne. Og isen kan faktisk skjære opp huden på leggene ganske effektivt. Det handler om å ta vare på drømmene sine og ikke slutte å drømme. Fordi at hvis vi ikke drømmer om det vi ikke oppnår akkurat i dag, da, hvordan skal vi da oppnå det en annen dag? Jeg skal prøve å få av meg støvlene. Jeg tror jeg må sette meg. Hvis vi ikke drømmer, så hvordan skal vi da få det noe annerledes enn vi har det? Men det er helt greit hvis man er fornøyd der man er. Det er ikke det jeg sier. Men jeg vet det, så jeg måtte drømme. Åh, og det er småkjølig. Her ligger isen inn, ja. Så den kunne jeg dytte ut med lårene nå. Åh. Og det handler om å vite hva man vil ha. Ha. Hva skal jeg få kontroll over pusten? Det handler om å ta tilbake sitt eget liv. Når man er vant med å bare stå på, stå på, stå på. Uten å puste. Når man bader i iskaldt vann, så får man i hvert fall tid til å tenke på om man puster. For da handler det om kontroll over pusten. For det handler om å ta seg tid til å puste. Ta seg tid til å kjenne etter. Kjenne etter hva du egentlig vil. Hvem er du? Hva vil du? Hva gjør du? Hva gjør du med deg selv i livet ditt? Hvordan behandler du deg selv? Behandler du deg selv fint? Jeg kjenner at den behandlingen jeg driver med isbading hver dag, den er veldig bra for min kropp, veldig bra for min helse. Jeg har lavt blodtrykk. Hvis du har høyt blodtrykk, så skal du være forsiktig med det. Da skal du ikke bade alene, i hvert fall. Men jeg har ikke noe høyt blodtrykk, så jeg kan bade alene. Jeg går jo ikke ut og hopper ut på djupet. Jeg vasser ut og står, liksom. Det handler om hva vi gjør med oss selv, mot oss selv, hvordan vi behandler oss selv. Spesielt vi damer. Det er jeg litt opptatt av, for at jeg synes selv det er vanskelig å ta pauser, spesielt når jeg holder på med noe jeg synes er veldig inspirerende og spennende. Noen nye ting, jeg driver nye prosjekt. Og det gjør jeg akkurat nå. Jeg har satt i gang en kvinnehelse, et kvinnehelse-event på nettet, online. 15 flotte mennesker som skal holde foredrag gratis, 15. til 17. april. Det har jeg aldri gjort før, laget et sånt event. Og det jeg er inspirert av mange event jeg har vært på selv. Sånne ting startet jo veldig opp under korona, fordi at folk kunne jo ikke treffe hverandre. Så de startet opp med å lage sånne event under korona. Nå har jeg bare tatt meg støvlene mine igjen. Og det var veldig inspirerende og fint å være på. Og så tenkte jeg at det der må vi ha på norsk, for det er så mange som ikke... Åh, få på støvlene her. Det er så mange som ikke skjer da, går ned i vannet med støvlene på. Det går bra. Det er så mange som ikke kan orke å lese eller lytte til engelsk. Og alle mine ventene jeg var på engelsk. Nå skal jeg få på meg badekoppen min med en arm. Og så tenkte jeg, det her må vi jo ha på norsk. Og jeg har programvare. Altså, jeg har Zoom, jeg har webside, jeg har plassering for det. Jeg kan hoste det, kan lære meg det. Og da blir jeg så gira, så da blir jeg så glad. Og så holder jeg på litt for mye. Så kjenner jeg at jeg har noe mer vil, noe mer pust. Og den badingen hver dag,
Den hjelper meg til å huske å puste. Så det er egentlig budskapet mitt i dag. Bli med på Kvinnehelse. Det er 15-17 april, helt gratis. Online, 15 foredrag. Eller egentlig flere enn 15 foredrag. 15 foredragsholdere om temaet kvinnehelse og hvordan man kan hjelpe seg selv når man har blitt utbrent. Psykisk helse litt, ADHD-ting. Ja, litt forskjellig egentlig, men det handler stort sett om det med å ta vare på seg selv. Og litt dem som deler av sin kunnskap her, det er damer og menn som har erfart selv at livet kan sparke litt for hardt innimellom. Er ikke fint med soloppgangen da? Jeg digger det. Så bli med på det eventet. Det blir fantastisk. Jeg gleder meg til det. Det er da det første på norsk, og det skal skje hvert år heretter. Neste år har jeg litt lyst til at vi skal snakke om hormoner. Jeg er i overgangsalderen selv, så jeg vet hvor viktig hormonene er. Har du sett så fin soloppgang da? Det er nydelig. Herlig. Prøv isbading du også, for det er helt fantastisk. Nå skal jeg inn og klæ på meg. Yes, jeg setter link under her. Jeg må bøye meg for å gå inn døra, for det er sånn veldig lav dør nederst her. Der går kabelen til varmepumpa. Jeg bor i et veldig gammelt hus. Ha en strålende, vakker solskinnstorsdag. Det skal jeg ha. Ha det.